Det er laust, og det henger, og det dingler. Våsomme saker, ja. Forbannere styr! Slik er det! Ja, det er helt sikkert. men, sola skiner. Ja, her ja. Bak denne døra her. Da blir det filmet rett over på harddisk. I faen altså! Det kan jeg love dere at dere er. Gi noe meg vel faen opp i dette greiene der! du er kødder, eller? Ro ned, sier jeg! Jeg orker ikke dette styret der! Ja, nemlig. Så fort jeg kommer ut døra her, så hører jeg at det er den kjempefesten rett over plenen her i første etasje, vet du. Hell, perfekt! Det er sikkert 200-300 søker. Meget litt innviklere. Sjakk ned på tempoet! Ta deg en svele, ta deg en kaffe, lev livet! Vi skal ikke ned i tunneller, vi skal ikke over brue! Vi skal ta ferja! Ja. Nei, jeg liker alle sånne spesielle ting, jeg vet ikke sant? Nei, ja, ligger fint der. Da glipper den så fint inn på draja. Ja, det er helt sikkert. Helt perfekt! Det er clean fakta det, altså. Så ser vi draje. Vi tar en tur inn. Hva i faen? Se dette her jævelsk... Fy faen, altså! Det er clean gjerne, jeg vet ikke. Jeg hjelper det. Faen og hele helsike! Forbannere strit, altså. Nå har jeg fått skyld verste kloakke ut av bakhauget, altså. Det er antageligvis et eller annet faenskap oppi her. Vi tar en tur inn. Ja, men ja. Der, en, og så to, og så tre på det. Faen, altså. Helt kjorte våt inn ut av denne her. Jeg skal bli så forbannet. Faen, altså! Interessert i disse sølvjakkene, da. Jeg får tak i dem inn, ikke sant? Kjem ikke steikestøv enda her. Er det noe? Der har vi det.